gjerne ønske Mats Hagebø og Kari Hjellum velkommen fra Ytrebygda sosialtjeneste. De skal dele med oss hvordan de har jobbet med systemisk tilnærming og arbeidsmetoder knyttet til hardt belastet rusmisbrukere i Ytrebygda. Miniseminaret satt å vare til klokka 16, og da er det avslutning i plenum i storsalen før konferansen avsluttes. Så er det opp til dere om dere vil legge inn pauser eller hvordan dere vil gjøre det. Så dere har lagt ut en kort oppsummering av det de kommer til å si på pultene deres. Så da gir dere ord til dere, så får dere presentere dere nærmere. Hei, jeg heter da Mats Hagebø. Jeg er sosionom, videreutdanning i familieterapi, veiledning, systemisk veiledning, og er sosialsjef, blant annet sosialsjef i Ytrebygda, som er en bydel i Bergen. En bitte liten bydel, med kun vel 23 000 innbyggere. En av de mindre bydelene i Bergen. Hva slipper du å kvinne da? Jeg tror vi kan slikke litt mer. Med videreutdanning i rus, og jeg har hovedsakelig jobbet som sosialkontor siden jeg var ferdig i utdannet i 98. Og mest med rus alltid på sosialkontor. Jeg begynte i Ytrebygda i 2002. Vi er, kanskje i motsetning til mange som driver og prøver seg på sosialkontor, er veldig glad i sosialkontor. Det er der det skjer. Jeg har jobbet på sosialkontor siden 86. Jeg har 20 år jobbet, og trives veldig godt med å jobbe sosialt. Det er der mulighetene ligger. Nå som vi har blitt NAV-kontor, så er jo visjonen vi gir mennesker muligheter. Det kommer jeg tilbake til. Ok. Systemisk, skal vi snakke om i dag. Disposisjon. Skal si... Ta frem alle med en gang. Jeg vil si litt om hvordan vi har organisert arbeidet ved sosialtjenesten i Ytrebygda. Jeg skal fortelle om et prosjekt som vi har hatt gående fra 2002 til 2004. Vi har jobbet med gruppe rusmisbrukere. Det prosjektet har også vært evaluert, og det har gitt ut en rapport på det prosjektet, som er tilgjengelig på Bergensklinikken sin nettside. Bergensklinikken, som er kompetansesenteret på Vestlandet, som vel tilsvarer mitt Norges kompetansesenter. Ja. Skal si mye om faglig forankring, om resultater på jobbingen, og hva vi gjør i dag og fremover. Du kan trykke det. Trykker jeg der da? Prøv den ned i filen, det virker. Ja, bakgrunnen for det prosjektet, jeg vil si litt om det bildet. Det vi ser her er et gammelt sykehjem, eller aldershjem kanskje, i Bergen, som er bygget om med 16 leiligheter, hvor vi har aktive rusmisbrukere. Det er et av våre botiltak. 16 leiligheter, som heter Øksundvær. Det ligger i naturskjønnen om vi... Når jeg begynte i Bergen som sosialsjef 2001, så
så tenkte jeg, hva det vi har av utfordringer? Vi var 8 ansatte, og lurte på hva slags type klienter det dette kontoret her. Så vi kartla, gikk gjennom alle listene, og så fant vi ut at jo, ca. 44% hadde et erkjent lusproblem. Altså en 80-90 klienter. Et erkjent lusproblem. Tenker vi, det ganske få, vi trenger litt flere folk. Jeg har tro på faget mitt, så hadde jeg ikke gjort det jeg driver med. Så jeg gikk til bydelsdirektøren og sa jeg må ha to. Jeg må ha to ruskonsulenter, i hvert fall to, til å jobbe med denne gruppen. Så sier hun at ja, at han må ha en garanti. Garanti på at du sparer inn igjen penger som du skal bruke på det. Ok. Så for ned og skrev jeg, garanterer her. Skrev en garanti. Lag en fagmodell på en side, som vi la opp til bydelsutvalget, og det gikk for deg. Her har du to ruskonsulenter. Sett i gang. Jeg tenker det er en del av det å jobbe i det feltet, men veldig vågal å prøve litt sånn utradisjonelt. Det er mange som går rundt og sier at vi får aldri nok folk, og vi har alt så mye å gjøre, og så videre. I stedet for å gå rundt og sutre, så må vi gjøre noe med det. Og det er klart, når jeg skriver den garantien, så sa jeg vel også at hvis ikke jeg får det til, så slutter jeg om 2 år. Og det må man våge. Jeg husker jeg gikk rundt på kontoret med de andre gruppelederne, vil dere være med og skrive ut den garantien? Nei, jeg tørte ikke til. Det var alt utradisjonelt og uvant. Det gjør man ikke i Kommune-Norge. Så jeg sto helt alene på den, men det kan jeg angre på i dag. Ja, utfordringen til rusmisbrukerne var jo at, at det kostet masse penger. Mange av de bodde på hospits. Vi hadde hospitsutgifter i vår bydelse nærmest av 3 millioner i året. Uverdig liv på dårlig hospits, hvor det er dårlig kvalitet og dårlig rom og 10 stykker som deler en dusj med en stråle vann. Det er ikke verdig i Norge i dag. Så jeg tenkte vi må gå an å kombinere det å ha en hovedmål hvor du bidrar til å skape et bedre liv for klienter med tung rusproblematikk og samtidig redusere utgifter. Gi både bedre tjenester og få ned utgifter. Er det mulig? Jeg tenkte det må jo være mulig. Ja. På det. En annen ting er at tradisjonelt sett så har man prosjekter på sosialområdet, det er ofte rettet mot ungdom. Fordi det er en gruppe som det er lett å jobbe med, lett å snu, kommer så fort ut i arbeid igjen. Men det er litt penger å spare på dem, på de ut. Og til et lengre perspektiv kan det være det. Men det er en ny forskning nå som viser at de ungdommene man får ut, så ved å putte de i tiltak i 3 måneder, og som så er selvjobben, ville sannsynligvis ved å selv finne seg en jobb, vært ute etter 1 måned. Så da holder man det faktisk 2 måneder lengre i sosialsystemet enn det man burde ha gjort. Fordi vi har funnet på en gruppe idé om at vi skal ha disse med i vårt prosjekt. Bedre å la de ungdommene som blir selvhjulpen i de prosjektene og få enkel veiledning, så kommer de selv ut selv. Og når vi snakker ungdom, så snakker vi jo da over 18, sant? Ja, ikke barnevernet etter. Så de yngste sosialklientene da. Ja, 18-25. Ja. Så hvorfor ikke gjøre det samme med rusmisbrukerne? Jobbe aktivt med rusmisbrukerne. Vi tok et samarbeid med Bergensklinikkene. Vi hadde et møte med klinikksjefene, og så har vi ville inn på banen og jobbe med rusmisbrukere. De var veldig skeptiske i andre linjer med hva det første linjen var inn å gjøre. Men vi fikk til et godt samarbeid der. Riktig å ha de med seg. Og laget en avtale med kompetansen på Region Vest. Det garantien måtte handle om er å våge å tro på eget fag, å være sosialarbeider og tro på systemisk tenkning og tro på det faglige arbeidet som vi står for som sosialarbeider. Faglig forankring. Nå klikker vi videre. Jeg har jo forankret systemisk teori. Jeg tenkte jeg skulle dra litt. Jeg har jo 2 timer, så kan vi snakke mye om det. Det er litt sånn viktig å ha med seg den sosiale konstruksjonismen som dere sikkert alle kjenner fra sosialarbeidet. Det er en sånn som dere alle sikkert kan inn og ut, ikke sant? Nei. Tenk dere at hvis dere tenker dere at vi nordmenn ikke er født med ski på beina, som mange tror om, tenk dere at vi ikke er født med ski på beina, men at vi i stedet for å være født med ski på beina, er født
med en glasskuppel. Kan dere se det for dere? Det disse glasskuplene hvor hvis du rister på dem, så er det noe snø inni dem. Ser dere de for dere? Til jul så er det en jul i sånne trær og noe sånt, ikke sant? Tenk dere at vi alle er født med en sånn oppå hodet. Så går vi rundt der. Etter hvert som vi er vokst til, så blir de større disse kuplene. Mer og mer å bære, fordi det er mer at vi har erfaring inni kuplene. Ja? Og etter denne sosialkonstruksjonismen, så er det jo da slik at vi kan ikke forandre andre, vi kan kun forandre det vi har selv inni vår egen kuppel. Det handler om at etter denne retningen så er det da slik at alle sannheter, alle eier hver sin sannhet, og alle sannheter er like riktige. Vi kan ikke gå rundt og forandre andre sannheter, men vi kan forandre vår måte å kommunisere med de andre på. Sånn at å kommunisere med den, hvis du tenker om den en sannhet, om at den er rusmisbruker, og det er umulig å gjøre noe med han, så vil du også kommunisere det når du snakker med han. Hvis du tenker at han er et verdifullt menneske med masse ressurser, det er mulig faktisk å bli rusfri i morgen, du kan begynne arbeid i overmorgen, så vil du faktisk kommunisere det i måten du både nonverbalt og verbalt snakker til han på. Og det er viktig å ha med seg den grunntanken når du skal jobbe med denne gruppen. At du selv har en tro på at dette nytter. Det er mulig. Det er det hovedbudskapet mitt på den. Simplaritet, at ikke vi tror på disse lineære sammenhengene, dette med at du har et rusproblem, og så behandler du det som en knekt fot. Så spekler du og gipser deg for å friske her, liksom. Her har du et rusproblem, så legger du inn i en rusinstitusjon, og der er du frisk. Rusområdet er jo nå kommet inn under sykehusvesenet, og måten å tenke helse når det gjelder rus, det er litt sånn linjær at man skal på en måte reparere dem, og så blir de friske igjen her. Mens sosialarbeideren har en sånn sirkularitetstanke om at ting henger sammen. I sirkler. Sammenhenger. Som er sirkulære og ikke linjære. Relasjonen er viktig i de systemene rusmisbrukeren inngår i. Vi er alle en del av et system. Familiesystemet er jo gjerne det mest kjente. Vi har systemer i både skole, vi har mange systemer der inne i rusmisbruket kan være inne i et system som handler om langer eller andre rusmisbrukere, og hvor det er en eller annen relasjonell sammenheng mellom disse. Viktig å fokus på. Og så helhet, at alt henger sammen. Gjør du en liten endring i et av systemene, så vil det forplante seg i de andre systemene. En liten forskjell som skaper en større forskjell. Det er sånn basisen vi har med oss når vi skal begynne å jobbe med disse rusmisbrukene. Det er en sånn liten religiøs tro. Ja. Enda mer fag. Vi kan kjøre på de der. Dette er da... Dette er... interaksjonisme. Som går på... På, hvor er det sosialarbeidernes fokus er denne? Det er jo på denne... Hvis dere tenker her i samfunnet, på mange forskjellige områder. Samfunnet stiller krav til hver enkelt bruker på mange forskjellige områder. Så svarer da bruker med en eller annen grad av mestring. Og det viser opp spesielt på en del av disse områdene. Bolig, det stilles jo krav i samfunnet om at man skal bo, om man skal klare å betale sin husleie, man skal klare å gå ut med søpla en gang i uken. Skifte lyspærer, alt dette her som det stilles krav om. Og mange av våre klarer ikke det, har en eller annen manglende mestring mot det. Rus, kriminalitet, det stilles jo krav til rusfrihet, det stilles krav fra rusinstitusjonene. Det er jo ikke slik at har du et rusproblem, så kan du legge deg inn i en rusinstitusjon i dag. Du må passe inn i rusinstitusjonen også. Ofte har de et tilbud som er laget slik. Og nei, deg kan ikke vi et tilbud. Du passer ikke inn i tilbudet vårt. Fordi sånn, ja, skal prestere der også til og med. Kriminalitet skal passe inn i folk på fengselet til og med. Kriminalomsorgen stiller krav, fengselene stiller krav. Det er soningskøer som gjør at du kommer ikke ut på fredag, du kommer ut på mandag, du må kaste deg ut nå. Selv om du hadde bolig klar om en uke, så virker det noe for oss. Helse, du skal kunne stille til timer hos legen. Klokken 10, klokken 9.
å være den tiden, kunne sette ord på egne vondter og så videre, betale regningen, økonomi, kunne fylle ut en søknad om økonomisk sosialhjelp, gå i arbeid, tjene penger, alle disse her kravene stiller samfunnet til brukerne, som de på en eller annen måte svarer på med en eller annen grad av mestring. Og vårt fokus og deltakelse er jo på denne interaksjonen mellom samfunn og bruker. Ja. Ja, og det vi ofte så, altså de mest belastede rusmisbrukerne har jo ofte utviklet dysfunksjonelle relasjoner til sine omgivelser, sant? Alt fra konflikt med familie, sosial kontor, ja, mange områder. Det var noe som går igjen. Og vi hadde vel en tro på også at hvis vi fikk en god relasjon til klientene, så skulle det gjøre noe med det skulle ha en smitteeffekt da, til de andre systemene som klienten omgås. Noe vi faktisk også har sett. Sånn at, ja. Vi har faktisk jobbet etter denne modellen i praksis også. Det er ikke bare en fin tegning på en konferanse. Nei. Skal du trykke da? Ja. Jeg skal si litt om... vi skal da presentere det prosjektet som vi har hatt i 2 år på kontoret, som vi har evaluert og gitt ut i denne rapporten her. Så vi har da de midlene som Mats fikk, de 2 stillingene, de skulle vi ha... fikk han for 2 år, eller du fikk de for 2 år. Ja. Midlertidig. Jeg var en av de ruskonsulentene da, som ble ansatt. Og så kom hun visst ingenting om denne garantien. Jeg hadde bare søkt stillingen, og ja, kanskje dette her var en spennende måte å jobbe på. Så jeg ble litt paff da når jeg fikk presentert denne garantien da jeg første uke på jobb. Så tenkte jeg, ok, jeg må brette på armen og jobbe. Men det vi gjorde, det lå noen føringer i bånd som Mats sa, sant? Det var noen hovedmål med dette, han hadde laget en fagmodell. Og vi skulle jobbe med de tyngste. Når vi kom, når jeg begynte der, så var det laget en liste med 29 aktuelle kandidater. Og det som kjennetegnet de 29, det var et hardt belastet rusmisbruk, veldig mye hovedsakelig stoff. De var dyre klienter, kostet sosialkontoret mye penger. Veldig mange hadde ikke bolig, og hospiceutgifter var en stor del der. Så måtte vi gjøre utvalg. Vi har bestemt at vi som var 2 ruskonsulenter skulle jobbe med 20 stykker. Og i sosialkontorsammenheng så er det veldig få klienter. Veldig sånn privilegiert det vi jobber med så på. Vi skulle følge tett opp. Det vi gjorde var at hvordan skulle vi angripe dette? Hvem skulle velge ut? Vi gikk gjennom da sånn mappen, sånn der. Alle klienter har en saksmappe på sosialkontoret. Så vi tenkte nå vi går gjennom, ser hvem disse klientene er, hva er problematikken. Og det gjorde vi. Vi gjorde noe, vi innførte et nytt begrep egentlig, mappekartlegging. Vi kartla alle mappene. Bakgrunnen for det var at vi ville se hva som var prøvd, og når vi skulle treffe klientene, så hadde vi lyst til å på en måte ikke begynne det som helt sketsj. Og la de fortelle historien sin enda en gang. Mange av disse har hatt mange saksbehandlere opp igjennom. Sånn at det gjorde vi, sånn at vi fikk jo mange aha-opplevelser med å bare gå gjennom disse mappene. For noen mapper der var veldig informative, mye journaler, masse rapporter. Andre var kjempetynne, det var bare vedtak på økonomi. Det stod litt om hasj. Likevel så var de valgt ut til å være... Vi visste at de var hardt belastet rusmisbrukere. Så det sier jo kanskje også noe om rutinene på sosialkontoret, både til journalføring og... Ja. Vi endte til slutt på det vi hadde en idé om, at vi skulle snakke med alle 29. Tilby de et oppfølging, tettere oppfølging etter prosjektet, og vi gikk vel egentlig ut for at en del ville si nei. Mange av disse hadde prøvd masse. Noen av de opp til 13 oppfølging i Gjeldestad-klinikken, det er en rusinstitusjon i Bergen. Så jeg tenkte, vi kunne leie oppfølging. Kanskje vi bare valgte det. Det som viste seg var jo det at det var jo ingen som takket nei. Sånn at vi var heller reaksjoner på at dette var kjempebra, og noen sa jo at dette er veldig bra, men 20 år for sent. Men ingen takket altså nei, så vi måtte faktisk gjøre et utvalg da. Kunne nesten ikke tilby de oppfølgingen etterpå å si nei, for ikke dårlig ikke vel. Så selv vi kom endte da på 20 stykker, og så var det det her med kontaktetableringen. Hvordan skulle vi gjøre det? Hvordan skulle vi komme i kontakt med disse? Altså vi hadde fokus på relasjon. Vi må få en god relasjon til klienten. Det er på en måte vårt verktøy. Så vi var opptatt av at det første møtet, det måtte vi bli så bra som overhovedet mulig. Så vi var veldig opptatt av å treffe de der de var. Og når vi begynte jobbingen i høsten 2000, så
var flere av de ulike institusjoner. Noen satt i fengsel, noen var i psykiatrien, noen var på rusinstitusjon. Så vi, de som var sånne steder, der dro vi ut og møtte klienten der. Vi dro ganske langt. Vi dro faktisk til fengsel som lå jeg på Østlandet, og klienten var litt sånn, hæ? Kommer dere på å sette om jeg, liksom, jeg som bare har hatt konflikt med dere og som har vært litt sånn? Ja. Så vi fikk noen gode første møter. Ja. Ja. Det vi raskt så da, det var det her med at det var jo mye opplysninger som lå i mappen fra før. Vi, med de 20 klientene så hadde vi likevel lyst til, så, vi hadde lyst til å gjennomføre en kartlegging med dem da. Og på sosialkontoret så kartlegger vi ofte over lang tid de samme tingene, men ikke alltid like systematisk. Og vi kartlegger sånne ting som bolig, rus, familiesituasjon, økonomi. Vi ønsket å ha laget et instrument som vi kunne bruke, som alle de 20 skulle gå gjennom. Så vi utviklet dette instrumentet her, som heter Intervensjon Rus. Så vi har laget en manual til det, og ja, det er en kartlegging som jeg skal bruke mye tid på. Dette er ikke noen fakta, innhenting av faktaopplysninger. Det er et samtaleverktøy, et relasjonsverktøy. Det er for å få gode samtaler med klienten. Det vi ikke har gjort, det er at vi har fått noen forespørsler nå om det er mulig å få tak i dette, om det ligger på nett, om det ligger på hans. Vi har bare gjort dette på egen hånd. Trykket opp i kommunens, på kommunens trykkeri, men det er vi som har det da. Vi jobber jo kanskje ut og gjør noe med det på sikt. Vi gjør ikke helt. Men dette instrumentet, det har vi da gått gjennom med bruk på alle klientene. Vi bruker det aktivt på kontoret i dag. Vi har veldig god erfaring med det, og klientene har gitt gode tilbakemeldinger i den brukeren som faktisk gjør det for dem. Vi tror jo at det å kartlegge seg selv, det er en intervensjon. Så det skjer noe i de samtalene med klientene. Noe med bevisst et begge liv, og forhåpentligvis en endring. Skjønner alle, hvem var disse 20 klientene? Det var 13 menn og 7 kvinner. Alle var sånn 25-40. Og gjennomsnitt av mannen. Noen litt yngre og noen litt eldre. Men de fleste lå i den. For det, på det alle kjenner. Rushistorikk. Som vi sa, så var dette var de tyngste og de verste av de verste. Når de skulle jobbe med. En sånn stygge ord å bruke kanskje, da. Men det er det de er. Sånn at de fleste hadde en gjennomsnittlig på de 20 som var debutalder på rusmidler da alkohol på 12 år. Dette er noe som også vi kjenner igjen fra forskningen på rusfeltet, at lav debut, de som kommer lengst ut på, de har ofte veldig lav debut. Og det er jo kanskje noe å tenke over når det er en konferanse med fokus på barn og unge. Ja. At denne gruppen som ble jobbet med her, hadde da altså en snitt debutalder på 12 år på rusmiddel. De fleste hadde opiatdominert misbruk, det vil si at de hadde gått hele den vanlig veien inn med alkohol, hasj, sentralstimulerende amfetamin, og ender opp med opiat. Ja. Og en god blanding av det meste, men mest opiat og greit. Vi hadde en massiv rusing, altså men mye overdoser. Jeg tror det var vel en tredjedel, for jeg hadde mer enn 10 overdoser. Så det er snakk om massiv rusing her. Mm. Og lang behandling, så mye behandling for meg. Mye. Fysisk og psykisk helse. Her også, fysiske plager, der rapporterer de om alt fra hepatitt C, absesser, mange vondter, muskel-skjelettlidelser, epilepsi, hjerteproblemer, blodpropp. Altså, det er hele skalaen av fysiske plager. Migrene, ja. Det er det meste du kan tenke på, egentlig. Psykisk helse, der de fleste rapporterer om angst, depresjon, søvnproblemer. Men det var på en måte, vi hadde vel en ønske om å få utredet flere av disse, da. Og vi så jo at det var, vi har vel noen teorier om at det er mye sånn udiagnostisert her, da. Spesielt den personlige forstyrrelsen. Så gjennom den tette oppfølgingen av klientene, så skjønner vi at det er på en måte ting her som ikke, ja, som skulle vært utredet da.
Og mye flere har vært innlagt i psykiatrien for suicidalitet, psykoser. Så det er ganske sånn tung psykiatrisk problematikk. Klientenes relasjoner. Halvparten av de 20 klientene hadde barn, men ingen hadde omsorg for egne barn. Så der var barnevernstjenesten inne, eller ja. Over halvparten hadde vokst opp i hjem der de hadde vært misbruk av rusmidler, enten søsken eller foreldre. Noe som også bekrefter det som forskningen sier om dette. Boligøkonomi. Av de 20 så var 19 uten bolig. De bodde på hospice eller hos andre, de hadde i hvert fall ikke bolig. 16 bodde vel på det tidspunktet på hospice. Noen av dem hadde faktisk aldri bodd i egen bolig noen gang i hele livet. De har gått fra å ha bodd kanskje hjemme til å bo på hospice. Og det er det. Og noen har bodd mer enn 7 år på hospice. Aldri opplevd egen bolig. 3 av de 20 hadde vel en trygdeytelse, eller så levde de nesten på full sosialhjelp. Og da må jeg tenke litt sånn, vi har presentert alt det andre her med alle de helseplagene og så de lever på sosialhjelp gjerne 10-15-20 år. Så vi ante jo at en del av disse her ville hatt rettigheter innenfor trygdevesenet. Ja. Prinsipper for arbeidet. Som Mats har sagt, så har vi hele tiden hatt veldig sånn faglig fokus på det vi har drevet med. Prøv hele tiden å ha disse modellene i hodet, har bevisst det vi gjør. Veldig mye drøftet enkle situasjoner med klientene hele veien. Vi hadde anledning til dette, virkelig å dypdykke litt når vi hadde et prosjekt med 20 klienter og ja. Rød tråd. Som Mats sa, så fikk vi samarbeid med Bergenslekene. Og litt av tankegangen med, sånn som jeg husker når jeg snakket med Mats, når jeg søkte på den stillingen og ringte for å få litt informasjon, så var den ideen om at sosialtjenesteloven, jeg vet ikke hvor godt dere kjenner sosialtjenesteloven, 36, så skal jo sosialkontoret følge opp før, under og etter en slett institusjonsopphold. Og det er jo noe som alltid går igjen, det er det dårlige ettervernet, og de henger ofte ikke sammen. Men det var en veldig viktig del av denne jobben, at vi skulle være den røde tråden for klienten. Altså når vi fikk inn sånn som det er ofte, og kanskje det skjer vel nå i dag også, så får gjerne klienten en relasjon til det sosialarbeidet på sosialkontoret, søkes inn i behandling, er i behandling i 3 måneder, og oppi alt kaoset med alle sakene har, så er det litt sånn, ok, nå er det der i 3 måneder. Så får du litt ro. Så kommer det gjerne en søknad om hobbypenger og ja, et annet gruppemøte gjerne i løpet av 3 måneder. Dette ville vi ikke. Altså, hvis noen skulle i institusjon, så ville vi være der. Vi ville være med hele veien. Vi skulle være den røde tråden, før, under og etter. Og hvis vi har tro på relasjoner, så er det jo litt unaturlig når du får en virksom relasjon, at du sender inn i en institusjon, så slipper du den. Og så satser du på at du skal klare på en ny relasjon som er like vidt som der inne. Vi bør jo få være med inn. Følge de der hvor de er. Være med dem på rommet, på rapportmøter, på behandlingen som kanskje ofte bare består av at de treffer en lege en gang i hver 14. dag, hvis institusjonen er så heldig at de har lege. Kanskje de har et gruppetilbud annen hver dag eller en gang i uken, kanskje. Veldig mye oppvaring. Det er veldig mye å sitte og røyke og drikke kaffe inn i en institusjon. Så hvorfor kan ikke vi være med dem og røyke og drikke kaffe inn i institusjonen? Snakke med de der, for da treffer vi dem i hvert fall. Enn når vi skal drive og lete etter ute. Ja. Lurt på, har de her sagt noen krav som kunne blitt gjort annerledes tidligere? Altså, du sa det at de hadde vært inn på diagnosebehandling, mange av disse her. Hva kunne blitt gjort før? Altså, før de kom så langt at de hadde hatt 10 overdoser. Altså, har de sagt noe mer i de samtalen med hverandre? Altså, den ene reaksjonen vi fikk fra en av klientene vi tilbyr, var jo det med at det er 20%. Sant? Nettopp egentlig en som får opplevd akkurat det som vi setter litt finger på som vi synes ikke fungerer da. Mange hjelpere, mange ulike systemer, altså vært hjelpeapparat i over lang tid, sant? Fra liten. Ingen tar helhetsansvar. Det er det som de har savnet.
det som fragmentert. Det gjør den, det gjør sosialverden, det gjør rusinstitusjonen, det gjør psykologen. Hvem skal sy sammen dette? Vi er det nettopp. Det å være en rød tråd er jo nettopp for å kunne være den som er hovedkontakten din, uansett hvor du er. Jeg vil bare tenke sånn at for å forebygge det at man kan gjøre så funge klienter, altså hva kan da, altså det er jo den røde tråden selvfølgelig som kommer mye tidligere. Men når vi har sagt noe klart tydeligere, altså når de var 12 år, altså 13 år, nå, at nå er de ikke så greit, eller de har ikke sagt noe om konkret gjerne hva det er. Nei, altså, men det eneste jeg kan koble opp, det er jo ikke direkte kanskje det om hva som ikke fungerer, men når vi jo gjennomførte brukerundersøkelse med de etter prosjektet, så var det liksom at vi ville ha tilbakemeldinger på den måten vi hadde jobbet på. Og da fikk vi veldig gode tilbakemeldinger på det. Og det som gikk igjen, som var på en måte det vi framhevde som bra, det var tilgjengelighet og gode samtaler. Altså det var det der at vi var der. Det var liksom, ja, det var veldig klart. Var det, det er jo litt sjeldent det der at du får være med inn i institusjonen, sånn som du beskriver, høres jo som du var der andre hver dag, og gikk rundt og var med på møte og sånn. Det er jo veldig sjeldent at du får lov til her. Hva som mener med å få lov å komme inn fra institusjonen? Ja, altså, ja. Ja. Og hvis vi får jobbe avlysning her, så får vi i hvert fall bare komme inn i et lite møterom. Ja. Og det er jo helt enig at det er veldig viktig at vi er der kanskje flere ganger på en avlysning og så flere. Fotball er jo ikke vanlig helt enkelt at vi tar og går uten min der, men var det greit altså? Ja, vi fikk en kontakt med kompetansesenteret i Veinskremittene. De ble liksom døråpnere for oss. De hadde, jeg husker, en stor rabaldemøte med klinikksjefer hvor de, hva er det dere skal for noe? Eller tar de noen kaffe med dem, de kjente med dem i omgivelser som er litt tryggere, de parken, liksom. Ja, veldig nøling der. Men fikk til slutt en avfall på det, altså. Men ja, det var jo tradisjonelt. Men de fra kompetansesenteret, de fulgte oss rundt på alle klinikkene. På avrusningen, på metadonklinikken, og introduserte oss. For klinikkene, sånn at ikke de skulle frykte oss fra hørselivet. Vi likte dine ord, ikke sant? Vi ville jo klient beste. Og, men det var jo vei å gå. Det var jo ikke sånn at de ville ha oss der. Men de slapp oss inn på Gjelstad. Ja, vi fikk avtale med utredningsavdelingen. Det er en av avdelingene på Gjelstad-klinikken. Så det var jo de vi ønsket jo avtale med alle da. Sånn at vi kunne få litt mer lett vei inn. Men der fikk vi delta på Karolex-møter. Ja, vi kunne gå der veldig fritt som vi ville, og møte, snakke med klienten og jobbe med klienten, og vi fikk veldig bra samarbeid med de klientene vi hadde der på utredelsen. Men fra nede ser vi jo at det er et unntak å jobbe sånn. Hver gang jeg ansatte en ny psykolog, så ja. Måtte gjøres kjent på nytt. Altså det, ja. Ja. Så det er ikke sånn at nå er, sånn er det i Bergen på en måte. Skal vi nå gå litt videre? Skal vi, vet ikke om vi tar spørsmål til slutt, eller? Vi kan godt ha litt dialog, det er greit for meg da. Så er det tilgjengelighet på sosialt. Vi snakker tilbud om en veldig tilgjengelighet. Det er direkte nummer på mobil, og vi sier jo sikkert mer om. Ja, for vi, det var veldig viktig. Vi fikk høre det hele tiden, sånn. Mats stod der. På mjølken, ut av kontoret. Det var, og det, sånn begynte vi på første stund. Vi skulle ikke sitte på kontoret og innkalle det til en samtale mandag klokken 10. Da vet vi at ikke de kommer. Vi bor da, vi er i Borøa, sant? Vi jobber i Ytrebygda, det ligger helt opp ute i Sandsli, og for de klientene vi jobbet med, så var de uten bolig. De hadde gjerne én gang bodd i Ytrebygda bydel. Men nå var de uten bolig, oppholdt seg mest i sentrum. Det er der det skjer, Nygårdsparken, som er ja, samlingssted i Bergen. Sånn at vi skulle være tilgjengelige for de. Så vi var fleksibel på det. Vi dro til byen, vi møtte dem på kafé, vi fikk låne lokalene til utekontakten, lånte samtalerom der. Ja. Vi så rart at vi måtte ha mobiltelefon også, for vi var så mye ute hele tiden. Og vi var litt i støt for vi skulle tørre å gi direkte nummerer på mobil til klientene, sant? Men nå ble vi nedringt hele tiden om nødhjelp og penger og mas. Men det gjorde vi ikke. Altså, vi opplevde heller at det ble mye roligere. Noe som vi også rapporterte i ekspedisjon på kontoret, og jeg tror de følte en trygghet med at vi var tilgjengelige, og
Men det svarte jo alltid. Vi lærte det å kjenne på at det alltid ringte tilbake. Ja, hvis ikke vi svarte, så ringte vi opp. Altså, vi holdt det vi lovet. Det veldig viktig. Ja. Mange klienter i dag er vant til at de ikke ringer opp igjen. Så at de ikke trenger å la først prioritere 4-5 av dem. Mange som ikke blir ringt tilbake. Ja. Det er viktig å holde løft. Holde det. Så relasjonsarbeid, det er jo det vi har snakket om hele tiden her da. Vi var, vi skulle være tett på, og det var vi. Vi begynner med det her tett på. Vi tar noen eksempler fra måten vi jobber på, og hvordan den da egentlig får en annen... Du kjenner ikke igjen på en annen måte, og jeg tror at vi kan være med påvirke i forhold til endring på en annen måte. En av våre klienter, som er en av våre kanskje aller verstinger, som er veldig tidkrevende, veldig hardt belastet, ja, en litt sånn, sant? Så vi skulle da bruke fast i. Hun hadde da, jeg kan si det en dame, hun hadde ikke identitetskort, som veldig mange av disse ikke har, og fikk en sjekk på sosialkontoret, skulle heve disse pengene, og kom ikke langt uten identitetsbevis, sant? Så da måtte vi være med og si at dette her er Lise. Og jeg er med ned der, og så er det litt kø på postkontoret, og man trekker køl, og sånn, her er det system. Og da går det 2 sekunder, og da er det bare, helvete, jeg har ikke tid til dette her, sant? Kom an igjen, hva faen er det som skjer? Og så sånn, nå er jeg her, sant? Står det litt sånn, og så prøver man bare å være litt rolig, og kommer frem i skranken, så er det liksom, ja, har du identitetsbevis eller noe? Hva faen, hva du tror ressursene er for deg, altså, veldig sånn utagerende, og du tenker bare, åh. Så går ut derfra, og så sier vi til henne at, hva som egentlig skjedde her? Nei, jeg husker ikke svaret av hennes. Men det ble bare kommentert, og det var en sånn situasjon der vi var med. Vi var ofte med på sånne ting. Så går det 2 uker, ny sjekk, ny tur på postkontoret, og kommer ned der, og... Det går bare knirkefritt. Kommer ut, og så ser klienten på, og så sier han, var ikke flink nå. Og det synes jeg er et godt eksempel, at vi kommer tett på, vi er med rundt omkring. Det var ikke sånn at vi sa at nå skal vi øve på å gå på postkontoret, og... men det skjer noe når vi er med så tett på. En annen situasjon, en av våre egentlig solskinnshistorier, som fikk til slutt LAR, det var fra gatenivå uten bolig, ja, det verste du kan tenke deg. Fikk da LAR, fast bolig, kom inn i ok forhold, fikk seg faktisk jobb. Dette var jo helt på slutten av prosjektet. Hun ringer helt en dag og sier at, hjelp, hva skal jeg gjøre her? Jeg skal på julebordjobben. Jeg vet ikke hva et julebord er. Hva skal jeg si? Hva skal jeg gjøre? Hvordan skal jeg oppføre meg? Sant? Hva er du redd for? Jeg er redd for alle spørsmålene. Ok, så dro vi hjem til denne klienten, snakket rundt dette her med hvordan oppfører man seg. Selvfølgelig var vi redd for dette her med alkohol. Sant? Det vi gjorde da, vi rollespilte rett og slett det. Hva gjør vi nå sånn og sånn og sånn? Så rapporterte hun tilbake etter julebordet at det var gått så fint, og hun hadde liksom svart sånn og sånn, og ja. Enda som eksempel på at når du på en måte kommer sånn inn på klienten, så får en... ja. Men de trenger jo å trene på sosiale situasjoner. Ja. De har ikke noe kunnskap om det. De har ikke kompetanse på mange av disse sosiale situasjonene som de ellers lever i og bedre takler. Samme er sånn... Litt sånn stå i det, tett på å stå i det, tett på det er litt jeg har sagt, når du kommer tett på klientene, og da vi flytter fokuset fra økonomi og saksbehandling, livsopphold, du får andre temaer med i samtalen med klientene. De ringer deg faktisk og sier at, vet du hva, nå har hun gjort det slutt, jeg er så lei meg, hva tenker du, hva skal jeg gjøre? Altså, du får en helt annen type relasjon. Jeg vet ikke om det er mange av dere som jobber på institusjonen, men i sosialtjenesten så er i hvert fall ikke dette sånn veldig vanlig da, at vi kanskje kommer inn på så mange områder på klientens liv. Men stå i det, det er jo også en del av det med relasjonsarbeid, og noe som vi hele tiden har minnet hverandre på. Stå i det, hold ut. For det kan være ganske tøft med noen av disse klientene, å holde det ut, rett og slett.
Et eksempel da, vi var på IKEA, vi ble ganske lommekjent på IKEA da, etter hvert, for vi skulle etablere disse i bolig også. Vi fikk jo bolig til mange, etablerte de i bolig, var med på hele runden, alt fra å skrive under kontrasten, til å være vist, altså, vi gikk med på alt. Og så var det ute på IKEA og skulle handle da på disse 11.000 til, så de får etablering. Og da var det en av disse her igjen som hadde liksom sett gjennom hele katalogen, hadde plukket ut alt du skulle ha, fra den store ting til minste detalj. Kommer han fram til kassen, masse folk på IKEA. Og så var det en liten ting de da ikke hadde inne. Og da smartnet det annet. Kunne bare ta helvete med hele, og da står det med svær, vi hadde jo det meste vesentlige tingene da. Her har han pittet litt en detalj, en kropp eller hva det var, så det var sånn, det rablet helt, og hyler og skriker på IKEA da, og du står der og tenker, og fordi han ikke sa, kunne jeg skulle ha et skilt der det bare stod sosialarbeider, sånn. Så da må du bare stå i det, altså du må holde det ut, du må tåle den frustrasjonen, du må gå ned, du må, ja. Det nytter ikke å rømme, for det blir det jeg har lyst til å gjøre. Men vi tror jo at det, da skjer det noe også. Det er litt sånn, tåler du meg, og det er frukter for videre relasjon. Jeg har jo litt mer eksempler med den ene saken, jeg vet ikke om vi skal ta den. Det er noe med måten, det er liksom, vi snakker om måten vi jobber på her, det er en av de klientene vi hadde, det var jo også en sånn verst-verst-verstning. En som vi faktisk var ganske redd i utgangspunktet. Mye voldsdommer mot offentlig tjenestemann og ja, lang historie på kontoret med mye konflikter og politikk. Ja. Sånn, sånn at det var litt sånn tøft å begynne jobbingen, og hvordan skal vi klare det? Der startet vi faktisk også kontaktetabler i fengsel. Dro i fengselet og møtte som første gang og sa at nå skal vi jobbe på noen måte. Og, ja. Ja, det var mange runder der, og det var en lang vei. Det var en lang vei også med systemet rundt, sant? Vi jobbet blant annet 3-4 måneder bare for å få plass en fastlege på denne klienten. For det var ingen som ville. Sånn, litt så kjent i navn, nei. Nei. Han ville ikke ha. Han ville ikke ha. Han er for. Ja. Fruer til seg med kar. Sånn at, men der, måten vi jobbet på der, det, det gikk også mye på å stå i det, for det var hele tiden uttesting, det var prøve å spytte mellom meg og den andre ruskonsulenten. Altså det var ganske slitsomt, og blanding av trusler, og ja. Det vi gjorde var at vi jobbet jo i begynnelsen, det var jo han ute og herjet på da. Og det var telefoner hver dag med mye truing, og ja, han var veldig dårlig da. Vi skulle ha ham på et samtale på sosialkontoret, og vi var faktisk såpass utrygge at vi faktisk valgte å ha politiet i rommet ved siden av, uten at han visste om det. Noe vi selv ikke syntes var så veldig ok, for det er noe med, ja, vi gjør noe med da. Men vi gjorde noe det. Etter mye om menn, så kom han da inn i fengsel igjen, mange runder i fengselet, og vi brukte veldig godt den tiden der. Altså det er noe med at da er de tilgjengelige, det er sånn masse med rusinstitusjoner også. Da er de tilgjengelige. Vi gjorde masse kartleggingsarbeid i fengselet, vi hadde hele dager i fengselet. Så vi fikk på en måte laget en, vi fikk i hvert fall en begynnende relasjon da. Fikk etablert han i bolig. Og faktisk så på slutten så satt vi hjemme på hjemmebesøk, meg og den andre ruskonsulenten, alene, drakk kaffe, snakket om vanlige ting. Ja. Så det er et eksempel på, synes vi, at det, det kan begynne ganske ille. Du tror liksom ikke du kan ha over til noen ting, sant? Hvis du så, ved å stå i det og holde ut og tro på det og tro på det og tro på det, så, så går det faktisk. Fordi du må teste det ut, og sjekke ut om du virkelig tror på det, altså. Ja. Men han, var det vanskelig at politiet trodde heller ikke på det. De hadde jo varslet nabolaget at nå får du en versting inn her. Og han kommer til å bli skikkelig ille med. Og vi hadde på en måte åtsene mot oss. Ja. Og det er faktisk en som vi vet kanskje fungerer best i det boligkomplekset. Så det er noe med å ha på de der kulene som har tatt ikke med for det også. Ok. Ja. Litt om resultater. Bolig, som vi sa, 19 var da uten bolig når vi startet 2002. I 2004, da prosjektet var slutt, så var det 17 kom til egen bolig. Det var jo et resultat vi var godt fornøyd med da.
Og litt hvordan kom vi til dette resultatet? Vi fikk samarbeid med, boligdelingen. Altså, vi har jobbet relasjonelt også med systemene. Det er ganske sånn viktig det også. Så først, vi fikk en avtale med boligdelingen om å få prioritert en del av de klientene som allerede stod på venteliste på kommunal bolig, har gjort det i flere år. Og for sånne 11-2-kontrakter, kjenner dere til de? Paragraf 11-2 i husleieloven. Det åpner opp for at hvis leietaker har forpliktet seg til en form for oppfølging, så får de noen tidsavgrensede. De er litt på prøve da. De står ikke like sterkt, men de er litt på prøve i forhold til hvordan det går i boligen. Så vi har brukt mye i de 11-2-kontraktene. Og hadde oppfølging i bolig. Etter hvert så fikk vi også tilknyttet noen miljøarbeidere som da jobbet egentlig i det huset som Mats visste først der. Som også tok oppfølging utenfor det huset. Sånn at vi gjorde mye oppfølging i begynnelsen, men etter hvert så har andre overtatt den biten. Ja, tror vi må. Resultatet på rus. Så vi tar ut det, vi har samarbeidsavtale med Bergslykkene i forhold til utredningsavdelingen og kompetansesenteret. Så ser vi denne modellen igjen. Altså det, det stilles mye krav til klientene i forhold til, rus og rusbehandling også. Det er mange prosedyrer på ting. Altså for eksempel LAR. Flere av de klientene vi begynte jobbe med, de var godkjent for LAR. Flere år tilbake faktisk. Men har aldri klart å starte, for de hadde ikke bolig. Så det er noe med at det er mange krav som stilles, sånn at når vi fikk bolig til en del av disse, så kom de opp i posisjon til å starte på LAR. Fra 0 til 10 på LAR står det. Det er nok flere enn halvparten av de 20 som viser seg å være aktuelle på LAR. Ikke så overraskende egentlig i forhold til deg, den klientgruppen da. Men klientene meldte da i brukerundersøkelse om at de ruste seg mindre etter de 2 årene. Det var egentlig litt overraskende for oss, altså sånn, vi var veldig fornøyde med det resultatet. LAR har en del av forklaringen, men det vi også tror er at den tette oppfølgingen i seg selv gjør noe med klientene, og vi opplevde veldig ofte at de ville treffe oss, og at de var kanskje mindre ruset også, altså vi ga dem flere arenaer til å være rusfri på, eller ruse mindre på. Ja? Hva lurer du på hvilken type bolig? Ja, mest kommunale boliger, men også privat. Vi fikk også til noen avtaler med privathusfester. I samarbeid med klienten, at vi var ærlige på hva som var problematikken, og vi følger opp. Og da er det på en måte en trygghet at få husfester. Ja. Det er jo det å si om rus, at når vi fikk til den avtalen med Bergsklinikken for å være med inn i institusjonen, så var det fordi vi regnet med at vi kom til å legge inn mange. Ja. Men det gjorde vi jo ikke. Nei. Det var ikke det klientene gitt etter, det hadde vi gjort nok. Veldig lav etterspørsel på institusjonen. De ville heller ha en tett oppfølging. Ute i verden. Ute i verden, der hvor de vet hvor det er. De hadde ikke noe lyst på å bli rett inn på institusjonen, det kunne en institusjon. Det var jo bare 2 over de årene som var innom institusjonen. Ja. Og likevel ble det da redusert rusing og oppfølging utenfor institusjonen. Ja? Ja. Ok, videre. Helse. Vi hadde veldig sånn fokus på det her med den fysiske og psykiske helsen. Vi ønsket å etablere kontakt med fastlegene. Når vi begynte jobbingen, det var faktisk før fastlegeordningen. Akkurat når vi begynte da. Og noen hadde en veldig god relasjon til legen sin. De hadde kjent legen i mange år, gikk der jevnlig. Noen hadde bare et navn på papir, annet egentlig hvem det var. Og det var veldig sånn ymse dette her da. For vi hadde det som mål, at fastlegene var på banen. Det var jo også før rusreformen dette her, sant? Sånn at pasientrettigheter og dette her var ikke så mye snakk om. Det vi gjorde, det var at vi tilbød oss å være med til legen. Det går igjen på den modellen, sant? Altså være med inn i interaksjonen mellom klient og lege og helsevesen. Det har vi veldig god erfaring med, så det var veldig nyttig. Altså det er ikke lett. Vi kan tenke på oss selv, komme til legen, har 10 minutter på deg til å fortelle hva som plager deg, eller hva du tror, eller hva du... Så kommer du ut og tenker, nei, det skulle spurt om, det skulle spurt om. Og det er ikke noe bedre for denne gruppen. Mye ymse erfaringer der. De prøver det ofte selv, det var en avtale, prøv selv, og så kan vi hjelpe deg. Men de blir litt sånn, legen sitter der foran PC-en, sant, og
Ja. Så vi kunde på att hjälpa klienten med att fortelle om situationen. La gi et kanskje litt større bilde av hva det var. Så vi, det har vi veldig god erfaring med. Det de gjør, etter de to årene så meldte klienten om mer sykelighet. Altså den fysiske og psykiske helsen var på noen blitt verre, sa de. Men dette ser vi litt i sammenheng med at de rapporterer samtidig om mindre rusing. Så økt rusmestring kan jo også føre til at de ondene kommer mer fra hans symptomer. Altså, en blir dårligere psykisk, angsten øker. Det er noe som er veldig kjent for eksempel også. Vi hadde vel håpet å få til mer konflikten av fremsløp med avtatt og trygg. Vi fikk en god del til, men vi ser vel at det er et arbeid for lang tid. Ja. Ok. Kan vi... Ja. Fikk vi litt resultater da? Fikk flere klienter som var innvarbeidsutprøving og avføringsløp med egen i denne gruppen. Og kartleggingen viste jo at mer enn 50% hadde faktisk lyst på mer utdanning i denne gruppen som belastning. Vi fikk resultater på mindre ressursbrukte kontorer. Helt slutt med all utdagering. Et helt rolig kontor. Helt fra å være et kontor hvor de tilkalt fri og vakter hele tiden til ingenting. Helt stilt. Gruppen er helt under kontroll i forhold til utdagering. Ja, vi klarte pengene da. 1,3 millioner, bare på de 20 klientene. Gikk det ned utdanningene i 2004. Totalt sett på kontoret, når du tar de 20 som krever mest ressurser, vekk fra de andre som jobber i kontoret, så gir det også noe mer drive. Så hele kontoret gikk jo ned 2-3 millioner det året i økonomisk sosial utdanning. Så garantien gikk i boks. Så klarte det målet. Du må finansiere det inn, og stillingene blir faste. For dette blir en måte å jobbe på som lånte seg. Samtidig som brukerne fikk bedre ting som var minst, og ikke mer viktig enn det å kjøre pengene. Ja, hva gjør vi i dag? Ja, nå er det da slik at direktoratet hadde jo sansen for dette her. Vi reiste rundt med de her tidligere og snakket om prosjektet. Og da tenkte vi at da får vi de forplikte seg hvis vi liker det vi har gjort. Det får gi oss litt mer penger. At vi sendte inn en søknad. Jeg sendte inn en søknad til dem. 4, 5, 6. Hvor jeg sa at jeg vil ha penger til en ruskonsulens til, sånn at vi kan jobbe videre med tribunalmodellen med en ny gruppe. Og studere, ha et oppfølgingsstudie i tribunalmodellen for å sjekke ut mer rundt den. Vi vil jo dra litt av de erfaringene vi gjorde som i tribunalmodellen var jo at 20 var faktisk ganske mange. Sånn at nå tenker vi 10. 5 på hver. På en ny ruskonsulens. Vi har fått ja fra direktoratet, så vi fikk den stillingen. Fikk akkurat det vi søkte på. Tenkte etterpå at jeg skulle søke mye mer. Men sånn er det nå. Vi jobber mer med denne kartleggingsjobbingen. Metodisk, prøver å få kartet flest mulig ved kontoret. Se hvem er gruppen B ytrebygda. Vi vil ha dette prosjektet vi skal i gang med disse 10, over 5 år. 2 år er egentlig ganske kort tid. Jeg har lyst til å følge folk over litt lengre tid. Se om vi kan få til mer til flere arenaer. Vi har lyst til å videreutvikle kartleggingsinstrumentet med tanke på å jobbe i samarbeid med barnevern. Vi tenker på hvordan er ruskompetansen blant barnevernsarbeidere for de rusmisbrukere som vi ofte får overført sosialtjenesten når vi fyller 18 år. Kan vi komme inn før? Kan vi tilby barnevernet kartleggingsjobbing på de som de strider med i forhold til rus? Må vi vente på denne aldersgrensen skal inntre, eller kan vi komme inn før? Og dette med dokumentasjon, alt for lite dokumentasjonsarbeid i førstelinjen på den jobbingen som vi gjør. Skrive rapporter, sette ned på papir hva det vi egentlig gjør, evaluere arbeidet vårt. Hva nytter vi ikke? Samarbeid med fengsel har vi lyst til å jobbe litt med. Dette med å kunne gå inn i fengslene, få samarbeidskontrakter med fengslene rundt våre brukere som er i fengselen, få dette formalisert.
Og ikke få de der telefonene klokka tre fredagen og nå skriver vi han ut på soningskøen er så lange. Og vi har boligen klar på mandagen. Og håpløst, det vil ikke vi ha mat. Dette søkte vi på, vi fikk midler til det. Men vi vil jo ha mer. Nå er det altså begynt to nye rusforskonsulenter. Vi fikk økt opp med en stilling til. Som Mats sa, skal de jobbe med 10 stykker over 5 år. Hovedkontakt på 5 hver. Men de skal også serve, altså det prosjektet vi hadde i 2 år. Da var vi litt sånn øy, vi var noen stat i staten på kontoret. Det var veldig sånn, vi var veldig sånn, hva heter det? Fredet. Fredet. Ja. Vi jobbet bare med de 20. Det vi ser er jo at altså vi kan kanskje bruke denne kompetansen mer til hele kontoret. Sånn at når vi skal da ha 10 til sammen, så skal de også, vi sitter i teamorganisering, det kan Mats vise etterpå. Så de skal også serve hvert sine team på kontoret. Blant annet for å til kartleggingsarbeid, henvisning til behandling, LAR, er noe oppfølgingsarbeid i enkeltsaker. Sånn at vi prøver å spre også denne jobbemetoden på litt andre enn de der 10 som skal være en sånn prioritert gruppe. Ja. Si noe mer om det her med... Nei. Vi er akkurat i gang med mappekartleggingen vi har gjort med de 10. Det vi ser nå er at vi har, når vi begynner dette nye prosjektet, så har vi jo en del verktøy på plass som vi ikke hadde i forrige. Så det første var jo et utviklingsprosjekt, sånn at vi håper vi har klart og så lært litt av de erfarene vi har gjort, sånn at blant annet at 20 var ganske mange. Det har vi allerede tatt på alvor, og et litt lengre tidsløp. Så har vi kartleggingsinstrumentet klart, så det skal alle gjennomgå. Og systemrelasjonene er på plass. Ja. Ja. Vi har jo fått en del relasjoner til systemene rundt. Ja, så de valgte ut allerede de 10. Så nå er kontaktetableringen akkurat begynt. Så det blir gøy å følge på ham. Mm. Huskonsulent i barnevernet. Kompetansesenteret på Region Vest. De hadde jo veldig sansen for dette vi skrev om dette med å utvikle kartleggingsverktøy. Barnevernet, så vi tenkte, og vi snakket også om at det burde være en siktsonekonsulent som kunne jobbe med ungdom i risikosone og ivareta den overføringen til sosialtjenesten. Kanskje se på gruppen 16-18. Så de søkte direktoratet nesten litt sånn uavhengig av oss og fikk midler og kom til oss og sagt at dere kan få en ruskonsulent i barnevernet. Så nå skal vi gjøre om barnevernsavdelingen og se hvordan vi kan plassere den, nettopp for å sikre den overgangen mellom sosialtjeneste og barnevern, se på arbeidet med rusmisbrukende ungdom under 18 år. Forebygge at ikke vi får dem med overdoser når de har blitt 30-35 år. Altså. Det var en restmidler igjen, fikk vi beskjed av direktoratet 14 millioner ubrukte midler mot slutten av året, og det kan vi jo ikke stå ubrukt, så vi har også søkt to ruskonsulenter til. Det blir en svær rusavdeling av dette. Det er jo bare å gi et bedre tilbud til våre brukere. Søker om en som skal drive med LAR-arbeidet, samle kompetansen, en ens tilnærming til jobbingen med LAR, dokumentere arbeidet, påpeke mangler i systemene, og vi har søkt om en ruskonsulent til å jobbe gjeldsrådgivning til rusmisbrukere. Hvorfor skal det være en tjeneste som er formålet til rusfrie, oppegående, gipfo-folkene som har tatt opp masse hjelp? Disse sliter med akkurat samme problemer som alle andre. Men det er en gruppe som er vanskeligere tilgjengelig å jobbe med også. Så der har vi også søkt om å få en stilling til på det. Sånn at alt i alt så er jo snart alle våre rusmisbrukere inne i et eller annet prosjekt, kanskje. Og får masse tjenester. Og det er jo sånn det bør være. Vi skal være der for de mest utslåtte, de som har mest behov for å få. Litt før vi er ferdig. Skal vi ta et spørsmål? Hvor lenge? Da lurer jeg litt på, du har jo sagt mye om de områdene jeg skal holde på en måte. Det er jo nettverk. Hvordan kommer de har ikke så stort nettverk? Ja. Det er veldig bra spørsmål om det, for det var noe vi hadde, det henger jo ikke sammen med metoden. Og det med nettverk hadde vi, som en del av kartleggingen, så hadde vi tenkt å jobbe med nettverk. Altså kartlegge nettverk, tegne nettverkskart, gå inn i den problematikken. Det så vi jo at vi har diskutert det, at det ble ikke gjort så mye som det burde vært, og som vi kunne ønske.
så er det litt sånn at vi var litt sånn, nei, vi har ikke tid. Og det var nok litt sånn det var ganske hektisk 2 år. Mye fokus på bolig og sånn. Men så har vi også sett i ettertid og stilt litt sånn kritiske spørsmål til oss selv, at hva som gjør at vi ikke gjør dette? Sant? Det er noe med å gå inn i det med nettverkskartlegging. Altså det er litt sånn uvant, det er ikke noe vi gjør veldig mye på sosialkontor, selv om vi har det i utdanningen. Vi begynner på en veldig stort arbeid da. Men det har vi tenkt å ha mye høyere oppe nå. Det med å jobbe nettverk. Noen av klientene gjorde vi det litt med da. Så vi gjorde vel ikke så veldig konkret nettverksarbeid, eller sånn uttalt at det er det vi gjør. Men det vi så var jo det at vi, nettverket var jo helt inn et tema om oss også, deres nettverk. Ja. Og vi så det med barna de hadde, med, ja, det er et tema som vi snakket mye med dem om. Og vi så jo også at de fortalte også at jeg tok en kontakt med den, når jeg snakket med min mor for i dagen. Altså, men sånn systematisk nettverksarbeid, det synes vi fikk for lite, gjort for lite. Jeg vet ikke om det var et svar. For det er absolutt viktig, altså. Det er noe av det som er vanskelig. Ja. Hvor mye sånn opplæring, veiledning, det å lære seg å tenke sånn systemisk, hvor mye har du jobbet med det? Vi har hatt internveiledning, og vi har gjort avtaler med Stiftelsen Læringskommunene, kompetansesenteret, om eksternveiledning, som for å veileder på utredningsavdelingen. Mm. Dere har jobbet en del med å øke kompetanse på kartlegging. Det har vi egentlig ikke sagt så mye om. Så begge ruskonsulentene fikk opplæring en del av de verktøyene de bruker i sin institusjon, sånn at de kunne kartlegge de utsiden før de eventuelt kom inn. Vi har sånn ren ruskartlegging. Jeg vet ikke om dere kjenner den rusens funksjon var. En del av det som de gjør når de kommer inn der, som vi skulle begynne å gjøre før de kom inn. Det var en del av den røde trådarbeidet da. Men det som er systemisk, det var det du lurte på, kanskje. Der er jo du, altså den interne veiledningen, som Mats har hatt da. Det er jo der vi har fått den inn. Ja. Men det er ikke mye fokus på det egentlig i alle veiledninger. Ja. Det holder det. Ja. Kjent litt til igjen. Hva med NAV? Har du hørt om NAV? Ja. Ja. Hva med NAV og rusmisbrukerne? NAV, ny arbeids- og velferdsforvaltning. Det er jo da slik at i hvert fylke så er det en pilot for NAV. NAV, som da er sammenslåing av et avtrygg, som skal sammenkvalisert med sosialtjenesten, skal gjennomføre i alle kommuner i Norge til utgangen av 2009. Utrebygda er da vant som pilot i Hordaland. Vi åpnet i går. Åpnet vi. Hadde åpningsseremoni som første NAV-kontor i Hordaland. Rusmisbrukerne og NAV, liksom, hva passer det sammen? Det er liksom forskjellige der. Det har vært en diskusjon der med statens side. Skal rusmisbrukerne få et tilbud i NAV? Eller er det en kommunaltjeneste man bør holde utenfor NAV? Jeg vet jo at her i Trondheim, hvis det er jo kontor hvor man plasserte rusmisbrukerne på utsiden av sosialkontoret, i en brakke på utsiden. Det, for meg høres ikke det veldig bra ut, fordi flest av disse misbrukerne har jo behov for tjenester fra både arbeidskontor og trygdekontor og sosialtjenesten. Så det å lage en særomsorg for de har ikke vi tro på i Trondheim. Sånn at vi har selvsagt dette innenfor rammen av vårt NAV-kontor. De har behov for tjenester fra NAV, denne gruppen, vel så mye og kanskje mer enn mange andre grupper. Og NAV har jo lagt opp en idé om at det skal være en hovedkontaktfunksjon i forhold til de som har behov for tjenester på et bredere spekter. Det passer jo akkurat litt blink for denne gruppen. Og NAV må jo virkelig være laget for denne gruppen, tenker jeg. Tett samarbeid rundt felles klient er jo en av motsetningene i NAV. Passer ypperlig for denne gruppen. Så NAV, det er for rusmisbrukerne, tenker jeg. I Utrebygda har vi da et sånt innlandsparti hvor det sitter nå da både folk fra trygg, fra etat, fra sosial, og tar imot alle brukere uansett. Trygg var veldig skeptisk til rusmisbrukerne i begynnelsen, og trygdesjefen satt ute der i begynnelsen og fulgte med. Så kom en rusmisbruker inn, ganske skjæpig når vi hadde åpnet opp, og hvordan skal dette gå? Men han kom inn og så han, der var det vanlige pensjonister og vanlige folk, og det er helt nytt og fint og flott, og han snudde og sa, å gud, her er vanlige folk så rike. Så kom han igjen dagen etter, ny maske. Nesten simulert edru, og yes, altså, hva tilbyr du folk? Tilbyr du folk et sånn skjæbig inngangsparti med vakt og sluse og greier, og får da atferd da?
Altså nå har vi vært samlokalisert i 2 år, og vi har hatt like mange episoder på de 2 årene som vi før pleide å ha i måneden. Det er helt åpent. Helt åpent. Så det er ingen... Ingen sluser, ingenting. Vi har anonymiserte samtalerom, hvor vi møter brukerne våre. Vi har ikke kontor, vi sitter i åpent landskap, det jo dere vant med i Trondheim. Fordi vi realiserer ikke oss selv gjennom størrelsen på kontor og pult. Men vi er til for brukerne våre. Derfor har vi avgitt areal for brukerne og samtalerom. Hvor vi møter folk. Vi takker og inviterer folk inn på kontoret vårt, hvor det henger bilder av familie og venner og tette på veggen og så videre. Det er jo som vi inviterer folk inn i den egen lille stube. Det er jo umulig å møte folk som noen er noe viktig der. Du er jo på din arena, de er da. Veldig maktposisjon å invitere inn på sånne kontorer. Du bør egentlig ikke ha det inn på et kontor i det hele tatt. Du bør reise hjem på mye mer. Ut av kontoret i hjertet på. I baklandet sitter vi alle sammen. Jeg, på linje med alle andre, har ikke kontor. Trenger ikke kontor. Sitter i åpent landskap. Nå ser det ut. Her kommer alle brukerne fra gamle A til Trygg på sosial. Så der kan man... Samtalerom igjen. Med tilgang til alle systemene både for A til Trygg og sosial. Her har vi internettløsninger hvor de registrerer seg leder på Haretat. Jeg er utgangspunktet Haretat sine, men miljøarbeidere bruker like mye for å søke bolig med russingsbrukeren. Så det er tilgjengelig på alt det vi har for alle. For landskapet, en lang greie, sitter vi her i gjengen. Det er jo ikke så mange som dere ser, det er ingen der, for alle er ute og jobber. Ute og jobber. Det er jo ikke der sosialt arbeid skjer, inne på et sånt kontor. Det var det. Da er vi ferdig. Klart for 1,5 timer. Spørsmål? Nei.